Labøvelse 1, måling av strøm og spenning. Vi skal koble opp strømkretsen som vist på figuren, og vi skal bruke 2 multimeter for å måle strøm og spenning. Vi starter med batteriklemmer til et 9 volts batteri. Vi har rød ledning for pluss, svart ledning for minus. Vi bruker vanlige små koblingsbokser, sukkerbiter som vi kaller det. Og vi starter med plussen på tegningen. Plussen er da den lengste batteripolen, i hvert fall på skjemaet. Den kobler vi da fra pluss og bort til lyspæra. Det vil si pluss, sukkerbit, bort til lyspæra. Så fortsetter vi fra lyspæra, kobler rett inn på ampermeteret, og da bruker vi multimeter. Da kobler vi inn på den røde ledningen på ampermeteret. Passer på at vi har sett den røde ledningen på ampere. Så stiller vi inn multimeteret, og vi stiller det på maks, for vi vet ikke hvor mye strøm vi kommer til å måle. Så vi stiller det på 20 ampere. Da skal vi være helt sikre. Videre fortsetter vi fra ampermeteret og tilbake til minuspol, som er da den lille streken på batterisymbolet. Det har vi gjort slik. Liten sukkerbit tilbake til minuspolen på batteriet. Da kan vi nå prøve å slå på multimeteret. Ta et batteri, sette det rett veien, slik. Og da lyser lyspæra. Og vi ser at det går 0,36 ampere strøm gjennom kretsen. Vi har da en sluttet strømkrets når det går strøm i kretsen. 0,36 ampere. Så skal vi måle spenningen over pæra. Da har jeg tatt med et litt annet multimeter, og vi stiller inn på volt likestrøm, for det er likestrøm i alle batteriene. I og med 9 volt på batteriet, så kan vi ikke sette den på 2 volt, så vi må sette den på 20, som er det nærmeste. Da skal vi være ganske så sikre. Da må vi måle direkte over pæra. Og da kan vi jo måle slik. Og slik. Og da ser vi at vi måler 7,31 volt. 7,30 volt. Cirka. 7,30 blir samme som 7,3. 7,3 volt. Så står det i oppgaven: bruk Ohms lov til å rekne ut motstand i pæra. Og det er når pæra er varm, for når den er kald, så har den annen motstand. Så vi må rekne med de tallene vi har notert. Vi vet spenningen og strømmen. Da husker vi på at Ohms lov R er lik U delt på I. U måler vi til 7,3 volt. Vi deler på 0,36 ampere. Og resten av arbeidet tar du på kalkulatoren. Så skal vi bruke effektloven til å rekne ut hvor mange watt som brukes i pæra. Vi vet at P er lik U ganger I, altså effekt er lik spenning ganger strøm. Spenning og strøm har vi. Spenning av U er da 7,3 volt. Vi skal gange det med strømmen I, som er 0,36 ampere. Det blir kalkulatorarbeid til deg. Svaret vil vi da få ut i watt.
Da blar vi om til neste side på oppgaven. Vi skal koble inn en ekstra lyspær, sånn som er på figuren. Vi tar og kobler på plussen, starter med den. Plussen på batteripolen, røde ledninger. Den skal da gå videre til første lyspæra. Sånn som det her. Plussen, sukkerbit, første lyspæra. Der. Altså koblet til plussen. Ser det sånn. Så skal vi videre fra første lyspæra. Vi bruker en ny sukkerbit. Og til den andre lyspæra. Det markerer vi inn på tegninga. Sånn. Så skal vi fra den siste lyspæra inn på amperemeteret. Sånn som det her. Siste lyspæra, hvite ledninger, sukkerbit, plussen på multimeteret, som da er stilt inn akkurat sånn som i stad. Vi har svart på kammene, felles, rød ledning på ampere, og vi stiller det inn på 20 ampere, DC, ikke strøm, for å være sikker. Så skal vi videre fra amperemeteret og tilbake til minuspolen på batteriet. Da har vi minuspolen på batteriet her. Ser at den er koblet sammen med en sukkerbit bort til minusen på amperemeteret. Da er det klart å slå på multimeteret som er stilt på ampere. Vi tar og gjør klart, legger klar begge lyspærene her. Så legger dem opp på tegninga her, hvordan er det? Sånn. Så tar vi og kobler på 9 volts batteriet. Passer på at vi kobler rett. Da ser vi at begge lyspærene lyser. Så kan du nå, etter du har koblet opp selv, beskrive hva som skjer med lyset i pærene, sammenlignet med den forrige koblingen vi har. Så kan du også prøve å finne ut hvilken type kobling har vi brukt her. Det er et lite hint, enten så er det serie, eller så er det parallell. Så skal vi måle strømmen. Det er jo enklest i og med at vi allerede har koblet opp amperemeteret. Da ser vi at vi måler 0,23-0,24 ampere. Vi sier 0,23. Så skal vi måle spenningen over hver pæra. Da tar vi og stiller inn likens som i stad. 20 volt. Like spenning. Slett på multimeteret. Måler over første pæra. Og vi ser at vi får 3,56. Vi ser at vi får minus på den, og det betyr at vi har byttet om pluss og minus når vi måler. Det er enkelt å gjøre noe med. Vi tar bare plussen der, og minusen der. Da får vi 3,55 volt over første pæra. 3,55. Tar vi siste pæra, måler over den. Tenker ikke så mye over pluss og minus, det finner vi ut på multimeteret etterpå. Og så måler vi der. Da ser vi at vi må bytte her også. Bytte om, det får rett. Og da får vi 3,60 akkurat. 3,60. Så skal du videre til slutt i oppgaven. Bruk Ohms lov til å regne ut motstand i hver enkelt pær brenne varm. Det kan du gjøre på egen hånd uten hinting denne gangen, for det gjorde vi nok hinting i første siden. Samme måten å regne på, en liten vri på det. Deretter skal du bruke effektloven, P er lik U ganger I, til å regne ut hvor mange watt som forbrukes i begge pærene til sammen. Har du god tid, så kan du også regne ut hvor mye effekt som brukes i hver enkelt pær. Lykke til!